Skal hytten din eller boligen din stå tom i vinterferien? Vel, her har du tre gode tips for å unngå at det blir frostskader i dine vannrør. Tips nummer én. Denne her. Du er kanskje fristet til å skru den av siden det er så høye strømpriser. Dårlig idé. Du kan gjerne skru ned temperaturen, men du bør ha en jevn varme. Og da kommer vi over på tips nummer to. Det er også åpne dører til rom hvor det er vannrør. Da vil du slippe den gode varmen inn i disse rommene, og du vil unngå at vannrørene fryser. Og tips nummer tre, det er å stenge hovedkranen til vannet, og så lar du alle kraner og dusjer renne ut. Da tømmer du vannrørene og minimerer sjansen for vannskade. Hva skal du gjøre hvis du kommer hjem, og så har vannrørene frosset? Jo, da er det tre ting du skal gjøre, nemlig nummer én, sånn, du skal stenge hovedkranen. Nummer to, det er å varme opp alle rom hvor det er vannrør. Men husk, varm opp sakte og kontrollert. Når vannet har smeltet, da skal du gjøre nummer tre, som er, ta hovedkranen litt opp. Gå rundt i alle rom hvor det er vannrør, hør, se om du ser lekkasje. Hvis du ikke ser lekkasje, så gjennomfører du samme prosedyre en gang til. Litt opp, rundt i huset og se om det er vannskade. Fortsett helt til kranen er helt oppe. Ta en siste runde og se. Hvis du ikke merker noe vannskade, ja, så har du forhåpentligvis hatt flaks denne gangen.